Er det en katt? Er det et kryp? Nei, det er kattekryp. I denne episoden av Zonen brukte jeg feil mikrofon, men ettersom det skjedde så mye rart, så kunne jeg ikke ta det opp på nytt igjen, men jeg håper dere synes det er morsomt allikevel. Hei, kattekryp her, og velkommen til denne episoden av Zonen! Så Zonen har nettopp blitt oppdatert til 1.10, en ting jeg har gledet meg veldig til å prøve ut, fordi det er et nytt type dyr som er i 1.10, og det er isbjørn. Så vi skal i dag skal vi på isbjørnjakt. Det er greia vår i dag. Kanskje til og med fange en isbjørn, hvis det går an. Kanskje vi skal ta med oss noen lid? Har jeg lid? Oi, 8. Vi lagde oss 8 lid, det er greit. Hvis vi er heldige, så fanger vi en isbjørn. Jeg har lyst til å sjekke hvor kraftig en isbjørn er. Jeg tør ikke å slåss mot den, da. Jeg var ute og lette etter snø offcam, og jeg fant snø. Så da er jeg bare å dra dit. Det er en litt kronglete vei dit, så la oss bare... Ja, så la oss gå dit. Det er en ganske lang vei å gå. Det er negativt da. Det er negativt at det er kjempelangt å gå dit. Vi prøver å være positive og later som at det er gøy å gå. Multiguru joina og spillet. Jeg skal fange en isbjørn. Ikke før meg! Jeg må være først. Åh nei, Multiguru vil være før meg. Har Multiguru vært på jakt etter isbjørn? Det er så trist. Åh. Jeg visste ikke at Multiguru hadde prøvd å finne isbjørn, men... Ja, det hadde den visst. Det var litt trist da. Her, ja. Og her, ja. Sånn. Og så her, ja. Ja, ja, ja. Sånn. Ok. Så der står det en fakkel. Fakkel. Det betyr at jeg går riktig vei. Nå går jeg riktig vei. Men jeg kommer til å komme til snø... Åh, der er det fakkel. Åh, ja da. Dette er bra. Nå er jeg på riktig vei. Tror jeg. Håper jeg. Der er fakkel. Der er fakkel. Det betyr at det... Der er det! Au. Der er det! Snøen! Jeg fant den. Ok, så setter vi opp et lite tårn av leire. Fordi nå er det mye leire. Men det er også mye jord, så vi lager et tårn av jord her. Sånn at vi vet at det her var det vi kom fra. Jeg må hoppe ned her, tror jeg. Åh, det er skummelt å hoppe ned her. Ok. Ja da. Sånn. Nei! Jeg glemte å putte fakkel på toppen. Nei! Nei og nei. Du, taff. Det er ikke greit. Ok. Hopp! Ikke dø! Bra, bra, bra. Da har vi laget et lite tårn, så vi går oss aldri vill. Ok, da skal vi på isbjørnjakt. Opp. Nå ser jeg ikke tårnen lenger. Hvor ble det tårnen jeg lagde? Nei. Blir det så fort borte? Hæ? Nei. Hvor kommer jeg fra? Hvor er tårnet hen? Seriøst? Oi. Hæ? What? Jeg merket ikke at jeg snudde meg engang, altså. Det var litt skummelt. Ja, vi skal være her i hvert fall. Der er tårnet. Jeg setter opp en fakkel her også. Så går jeg ikke meg vill, vet du. Hva er det her for noe? Du! Men hva er det for noe? Hvorfor er det sand her? Hvorfor er det stablet sand i en hiten her? Ok, dø! Dø! Ah! Jeg så ikke creeperen! Jeg så den ikke! Ah! Dø! Hva er du for noe? Hva er du for noe? Så! Skummelt skjelett! Åh nei! Jeg er skadet. Jeg må spise. Åh, det er så mye ondskap her ute. Det er ikke... Nei! Ikke ta meg. Hva er du for noe? Er du... Kaniner bare, ja. Ok, det var ikke så skummelt. Ok, jeg må ikke gå meg bort. Egil! Fy så sykt da! Stikk da! Stikk! Åh, jeg kan ikke løpe!
Jeg kan ikke løpe! Jeg kan ikke løpe mer! Nei! Åh, da! Kom igjen, da! Hjelpes! Jeg kan ikke miste Sander her ute. Det er det som jeg er redd for. Det er det jeg er redd for nå. Hvis jeg dør her ute, så mister jeg Sander her ute også. Det går ikke. Jeg kan ikke miste Sander her ute. Åh, så stygt. Så stygt. Hva er det her for noe? Hva er det for noe? Hva er det her for noe? Er det en seng der inne? Ok, sorry, jeg bare bruker den senga der. Jeg vet ikke hvem som er i senga. Jeg aner ikke hvor jeg er nå, men det går fint. Det er en iglo. Dette er en iglo. Jep, da er den igloen her hjemmet mitt for øyeblikket. Det er jo ganske greit da. Hjelpes. Jeg har gått meg vill ennå. Jeg la meg i den igloen der, og nå har jeg gått meg vill. Jeg kommer aldri til å komme meg tilbake til zonen igjen nå. Nei, har jeg gått meg vill? Isbjørn! Isbjørn! Ok. Isbjørn. Du er snill. Kom! Bli med meg hjem! Bli med meg hjem! Bli med meg hjem! Jeg skal gi dere klem. Yes. Oi, oi, oi. Hvitebjørnkong Valmon. Det er det han heter, er det ikke det? Hvitebjørnkong Valmon. Han angriper meg! Løp! Løp, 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 løp! Jeg vil ikke ha han her! Jeg vil ikke ha han her! Stikk fra meg din! Så jeg dreper voksen isbjørn. Og så tar jeg ungen i stedet, for ungen er vel ikke slem. Sånn. Og så tar vi ungen. Kom her, unge. Isbjørn, ungen er i hvert fall trygg å ta med seg rundt. Så jeg går på det fjellet der, så tror jeg ser noen fakler. Åh, det er den der... Der er den sanda. Der er den sanda som er... Det betyr at det er det fjellet. Nå er vi på vei hjem! Vi er på vei hjem, isbjørn! Vi er på vei... Nå er vi på vei hjem, vet du. Jeg må spise nå. Jeg må spise mer. Ok. Vi må bare løpe, for her tør jeg ikke gå. Kom her, isbjørn. Kom her. Bra. Kom igjen, isbjørn. Bare inn den døra der. Inn døra. Ja. Ok, nå kommer jeg også. Ja! Åh, så deilig. Den her skal hette Noah. Isbjørn Noah. Det er det den skal hette. Kom her, isbjørn. Nå er vi snart hjemme. Sånn. Hei, jeg er skjelettester. Se hva jeg har med meg. Jeg har med meg en isbjørn. Han skal bo hos oss. Nei. Han skal bo hos oss. Nei, ja, bra. Vær så god, kom her. Jeg skal vise deg hvor du skal henge igjen. Oi. Kom her, bak her. Og... Der. Der skal du her være. Så da har vi fått tak i isbjørn. Det var egentlig det jeg skulle gjøre i dag. Jeg må hente navnelapp her nede i det hemmelige rommet. Dere må ikke fortelle det hemmelige rommet til noen. Her er det hemmelige rommet. Her har jeg da saler. Jeg har bøker. Jeg har buer. Fiskesenger. Sko. Navnelapper er der. Jep. Noah er der. Og jeg skal gi Noah navn. Noah med H. Noah. Sånn. Du har blitt voksen! Sånn, det er Noah. Hei, Noah. Ikke drep meg. Jeg skal bare forbi her og løpe opp. Ting jeg liker med ENT er, for eksempel, se her nå. Se nå, jeg trykker ikke på space-knappen. Hoppa, uten å trykke på space. Nå kan du nå bare gå opp dem. Boop, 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 boop. Boop.
Så det var alt for i dag. Jeg håper dere likte episoden. Hvis du likte episoden, legg inn en like, kommenter i kommentarfeltet, abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede, så snakkes vi i neste greie lager. Kattegrip ut. Yeah!